var 16 mann som starta ut på Hamar på søndagen, og det var jo frisk vind I starten. Kanskje I tøffeste laget, men sånn det. Seg litt inn igjen, så det klart at det noen 4-5-6 ryttere her som gjorde en kjempe. Noen heldige og har mer å gi, mens andre får merke at veggen nærmer seg, ja. Ingenting om resultatet på forhånd, og det kanskje lurt å ikke ha fokusert på det. Vi valgte å dra til Hamar. Den opprinnelige planen var jo at vi skulle kjøre egentlig lille Mjøsa rundt som en lang, litt hard kjedetreningstur, men mange ville prøve å kjøre ritt nå, Derfor så ble det 16 stykker da, av oss totalt. Det vi jo 30 mann, men 16 hadde anledning til å kjøre på Hamar. Og det var jo ingen målsetting der om å vinne rittet, det var det ikke.